skal jeg snakke litt om det å skrive lettlest og klart, sånn at det liksom blir tydelig og lett for leserne å skjønne hva du mener. Jeg skal prøve å si litt overordnet og litt sånn detaljert om det, komme med noen tips og råd til hva som kan være en god hjelp. For det første så er det jo viktig å huske på det at ting må sies litt tydelig til folk, fordi det er masse forskning som viser at vi tror at folk skjønner det vi mener. Vi regner med at de forstår det, men når man gjør så testet, så ser vi at folk skjønner veldig mye mindre faktisk av hva vi sier og mener enn det vi tror. Og det gjelder også når du skriver. Du har dine tanker, vet hvordan du tenker om det, så regner du med at dette skjønner leseren, men det kan være veldig vanskelig for leserne å skjønne. Veldig ofte gir den responsen at jeg synes de som skriver for knapt. Det er liksom utrolig vanlig, så jeg sier pakk ut, forklar mer, fortell mer, led litt, mat litt med teskjei. Så det er liksom første tanke, liksom, la det synke litt inn at jeg må kanskje si ting litt sånn overtydelig. Jeg må mate inn litt med teskjei, jeg må pakke ut, forklare, gi eksempler, være litt sånn detaljert. Så det er første sånn grunnleggende tanke, altså det å skrive lettlest og klart, krever at jeg forklarer litt sånn overtydelig til leseren hva som skjer. Og det kan du få litt sånn feedback på hvis du lar andre lese oppgaven din, så det er lurt å se hvor er du henger med, hvor er du dette da, da får du konkret hjelp til å skjønne det. Men uansett så kan du prøve å liksom for deg selv tenke, nå må jeg skrive tydelig og klart. Så når du da begynner og skal skrive en oppgave, så er det lurt å tenke på hele strukturen først. Og se, går det an å liksom ha en sånn hovedidé og en hovedstruktur på hele greia, men det kan være vanskelig. Jeg skal komme tilbake til liksom de ulike delene og hvordan det går i praksis, men det kan være en sånn startidé da. Prøve å tenke, hvordan kan jeg bygge opp dette som en sånn hel klar greie. Jeg har da, når jeg skriver oppgaver, prøver veldig ofte å gjøre det på den måten at jeg har en innledning hvor jeg da forteller om oppbygging. Det gjør jeg i innledningen. Så vil det veldig ofte komme en redegjørelse. Dette passer ikke på alle typer oppgaver, men det passer på ganske mange oppgaver faktisk, hvor du typisk presenterer posisjon A, posisjon B, posisjon C, et eller annet sånt, eller kanskje bare to, eller kanskje fire, eller et eller annet sånt, men du kommer med en sånn der hovedting. Og så kommer del tre, som er en drøfting, og da prøver jeg ofte å få gjort det sånn at jeg liksom kommer med argumenter for og mot. 1, 2, 3, her er for og mot. 1, 2, kanskje mot A. Det ble ikke så tydelig tegningen, altså, men 1, 2, dette er argumenter for og mot, altså. 1, 2, 3, 4, 1, 2, skal vi se, F og M, eller pluss og minus, kan man sagt, fordeler og ulemper med disse forskjellige posisjonene, og så 4, en konklusjon, hvor jeg da drar sammen og sier posisjon A er fremstå som mest velbegrunnet, og så videre. Det er ikke alltid at dette går, men det er en sånn der røff idé i hvert fall, om kan jeg stille et spørsmål i starten, og så komme med noen forskjellige svaralternativer, og så komme med argumenter for og mot hvert svaralternativ, og da kan det også komme argumenter for og mot hvert argument. Så det blir en sånn juletrestruktur som jeg ser for meg her da. Jeg skal si litt mer i en annen, jeg skal si mer om det å drøfte i en annen forelesning. Og så konklusjon. Jeg prøver i hvert fall veldig ofte å skru til og se om jeg kan liksom bygge opp hele teksten jeg skal skrive på den måten, og veldig ofte så kan jeg det, og da er det ofte veldig sånn klart og enkelt å fortelle leseren i starten. Nå skal jeg redegjøre for den og den og den posisjonen, og så skal jeg argumentere for og mot den først, og så den, og så den, og så skal jeg konkludere. Da har du sagt til leseren i starten hva som skjer, og det er veldig mye lettere når de har sånn hovedbilde og følger detaljene underveis, fordi du har introdusert og forklart. Det er første råd her da. At du i begynnelsen sier, hva har jeg tenkt å gjøre nå? Forklar hvorfor du har tenkt å gjøre det. Både i hele oppgaven, men så for hver hoveddel så sier du, ok, og nå
har vi kommet dit? Nå har jeg redegjort for posisjon A, eller nå skal jeg redegjøre for denne posisjonen A, og så gjør du det. Og så etterpå sier du, nå har jeg gjort rede for A, så nå går jeg videre til å introdusere B. At du hele tiden går opp på et liksom overordnet nivå og forteller leseren, hvor er vi kommet nå, hvorfor har vi gjort dette, og så går du videre. Nå er jeg ferdig med å redegjøre for disse, så da skal vi over til å drøfte. Da begynner vi med å drøfte nummer 1, og så sier du, da har vi etablert det og det, og så videre, men da lurer vi på det i nummer B, og så hele tiden forteller du i overgangene, du begynner med å fortelle hva du skal gjøre, så gjør du det, og så sier du hva du har gjort, og du forklarer hvorfor det er liksom lurt. Og si gjerne, liksom, da tar vi det først, for det er liksom den originale posisjonen, eller den responderer på det. Altså, hele tiden forklar hvorfor du gjør det, både fordi da blir det mer lettlest, men også fordi du viser her du har tenkt, du har en plan, du har en struktur, og du forklarer hvorfor du har bygd opp sånn. For det er det også leseren er interessert i. Er dette et fornuftig argument og resonemang? Er dette en god måte å komme fram til et godt svar på? Så du forteller og forklarer, og da er det mye lettere å lese. Bruk gjerne eksempler. For igjen er det ofte litt sånn, hva mente du nå egentlig med det? Men hvis det kommer et eksempel, så er det veldig ofte mye lettere å skjønne det. Så at hvis du forklarer, kanskje kommer noen definisjoner, jeg skal komme til det også. Men eksempler er veldig ofte med på å klare det, og da skjønner vi hva vi mente når vi ser et eksempel. Så det er en god idé. Det er også sånn, viser at du er selvstendig da, ikke sant? For en ting er bare, du kan gjerne reformulere ting fra teksten og så videre, men ved bruk av eksempel så viser du at du har skjønt det også da, til en sensor. Så bruk eksempler, se på overganger. Det nevnte jeg jo altså for så vidt med store overganger, men faktisk, da mener jeg hvert avsnitt, den flyten som kan gå mellom hvert avsnitt, kikk litt på hvordan er det avsnittet begynner, og hvordan det slutter, og hvordan kommer neste avsnitt. Altså, skjønner leseren nå hvorfor i all verden kommer det neste her i avsnittet. I alle fall er det ofte sånn når jeg leser, så kommer det nytt avsnitt, så tenker jeg, hva i all verden kommer nå, hvorfor kom dette nå? Jeg vil gjerne ha en sånn her hjelp. Og det får jeg ofte da ved at kanskje første setning i avsnittet er et spørsmål, eller er et sånn argument eller motargument, eller men hva da med dette? Altså, hvis spørsmålet er det, eller sånn der, men gitt nå, som det stod i forrige, hvordan kan vi da? Altså, da hjelper det, ok, da skjønner jeg hvor vi skal videre. Så, også på slutten av avsnittet kan vi si, når det da er etablert, så fører det til spørsmålet om, eller altså, gi litt sånn der hjelp i overgangene, så flyter teksten også bedre, og jeg skjønner hvorfor neste avsnitt kommer. Veldig ofte når jeg leser oppgaver, så er det liksom, så aner jeg ikke, altså, hvert nye kapittel og hvert nye avsnitt, så som studenten har skrevet, så aner jeg ikke hva som kommer, så jeg må liksom hele tiden være veldig sånn på alerten og prøve å forstå hva som skjer. Det er mye kjekkere hvis jeg får liksom forklart, sånn at jeg vet hva jeg skal forvente, og vet hvorfor studenten prøver å si det de prøver å si da. I praksis, tenkte jeg skulle si litt om det med å i praksis få til den der klare strukturen som du har lyst til å ha. Fordi en ting er å si, ha en god og fin struktur, men det som veldig mange erfarer når de skriver er jo at du har en slags plan, du har en disposisjon og så videre, men så begynner du å skrive, og så skjer det helt andre ting, og du skriver litt, så er du litt ut på vidder, du kommer i flyten, og så skriver du, og så blir det ikke helt som du hadde tenkt. Det jeg da pleier å gjøre er, for å tegne her i praksis, jeg har først en disposisjon her, en plan om at jeg skal gjøre sånn og sånn og sånn, så begynner jeg å skrive fullt ut, her kommer avsnitt på avsnitt, og så skjer det liksom andre ting enn det jeg hadde tenkt. Og så når jeg har gjort det, så laver jeg et sammendrag av teksten min, som er bare liksom en linje fra hvert avsnitt. Og det som veldig ofte skjer da, det er at jeg ser, oi, se her sier jeg det samme to ganger, det var litt sånn unødvendig, jeg kan bare stryke den. Eller her gikk det litt fort fra den til den, her trengs det et lite ekstra avsnitt som forklarer den overgangen. Altså, jeg ser strukturen mye tydeligere, og særlig hvis, det jeg pleier også å gjøre da med, hvis du har litt lang tekst, for da kan du liksom miste litt sånn flyten når det går over en del sider. Så hvis du sier at du har en litt sånn lengre tekst, jeg bruker liten skrift, kan kanskje dele siden i to med to avsnitt også, så får du kanskje skvist inn hele strukturen. Hvis du får det på en halv side, velg minste skrift, og så bare sånn en setning sammendrag av hvert avsnitt. Og når du da liksom ser hele, får det på ett ark, og ser liksom, her er hele oppgaven min,
så ser du mye tydeligere hvordan liksom hele er bygd opp, og du ser hva som har skjedd, og da kan du til slutt skrive innledningen igjen. Altså. I denne avhandlingen, så, eller denne oppgaven, denne teksten, så gjør det først sånn, så sånn, så sånn, så sånn. Og så når du har det, så kan du liksom begynne å skrive ut igjen. Da. Og da kan du ofte bare, det meste kan bli, men du bare må skrive ut et ekstra avsnitt der, og så må jeg stryke den, og da må jeg lage en ny overgang. Ja, så det er en sånn måte å sjekke sin egen struktur og tydelighet underveis på. Da. Så er det også fint å være presis. Det gjør det lettere å forstå. Og måten å være presis på er jo da ofte å gi definisjoner underveis. Du kommer til et eller annet begrep, så kan du definere det enten i setningen, og med det så mener jeg, eller i en fotnote eller noe sånt, definere begrepet. Men så er det kanskje litt vanskelig, ikke sant? For du vet kanskje ikke om det finnes noe. Du vet, en ting er at du vet kanskje ikke helt hva du mener med det, eller du tenker selvsagt betyr dette ordet det, så det er bare å... Det skjønner vel alle. Jeg trenger ikke å definere det og så videre, men nesten alle sånne faguttrykk, ord som er litt viktige, som du bruker litt mange ganger, de har stort sett mange måter å bli definert på. Og det kan godt være at leseren tenker litt annerledes enn du, eller er litt usikker på hva du mener. Så det man da kan gjøre er å sjekke et eller annet. Det finnes stort sett sånne faglige leksikon. Da mener jeg ikke vanlig ordbok eller vanlig leksikon, men jeg mener til dette faget. Hvordan er det dette begrepet brukes i mitt fag? Og så kan du slå på begrepet, og da får du gjerne en sånn der, hvis du går til litt sånn avanserte leksikon, da, så det kan være i systematisk teologi, så har du noe som heter TRE eller RGG, altså det er sånne store, det er tyske leksikoner, det er noe av det finnes på engelsk, men altså, ofte vil det finnes i filosofi, så finnes det som heter Stanford Encyclopedia of Philosophy, da vil du veldig ofte kunne slå på de forskjellige begreper og få liksom, her har vi de tre hovedbetydningene av det begrepet, rettferdighet for eksempel, og så har du underbetydninger av hver av de igjen. Er det distributiv eller retributiv, eller er det... Og så har du undergrupper av det. Og da ser du litt sånn ulike måter begrepet kan brukes på, så kan du si litt sånn mer nøyaktig, jeg mener dette da. Så finn litt sånn ut hva er det som er gode, enten internettressurser eller leksikon på biblioteket, eller sånne fagbøker. Det finnes jo ofte sånn der Oxford Handbook of et eller annet tema, eller et eller annet begrep, og så videre, eller fire syn på, eller ja. Wikipedia kan godt være en starthjelp, men det er bedre å gå til et eller annet sted. Men altså, ta en kikk på liksom der viktige begreper. Det er imponerende og bra, og det vil ofte gjøre at du kan liksom si litt, kanskje kommentere litt. Det gjør det ofte lettere for deg å kommentere andre posisjoner som du diskuterer. Da kan du si litt, her er litt uklart hva den mener, er det sånn eller sånn? For du har fått et litt sånn bedre begrepsapparat, mer presist. Man kan også lese, altså... sin konge, altså lese en eller annen sånn flink, hvis det er en sånn kjent bok om dette, en eller annen flink, veldig flink fagperson som har skrevet en bok om tema, så vil det ofte der være du får hjelp i innledninger og så videre, eller du kan finne definisjoner og nyanser der da, hos noen som er flinke. Så da får du hjelp også til å skrive presist. Men uansett, hovedpunktet er det å vende seg til at her må jeg lede leseren litt ved hånden. Jeg skal både skrive om det jeg skriver, men litt sånn parallelt så skal jeg fortelle hvor er vi nå, hva skjer nå, sånn at jeg hjelper leseren til å følge den røde tråden, leie leseren og si nå er vi her på den røde tråden, og forklare hvorfor du har bygd opp sånn du har bygd opp, og så får du hjelp til å skjønne litt sånn selv hvordan du har bygd opp også, hvis du laver sånne små sammendrag og kikker på strukturen underveis. Så det var det jeg hadde å si om å skrive lettlest og klart.